hit. Velkommen. Og jeg begynner med å sitte her sanger. Så ja, endelig kom vi sitter og stannet etter for trappene der. Endelig kom fram, og jeg som sitter her, kom endelig langt fram. Så ja, først sanger synger det til hele året. Og velkommen resten til. Heila bor her, god som vær og komma skal. Der kongur, du svärdur. Du fyrt här, ansatt. Heila bor her, god som vär och komma skal. Kongur, du svärdur, för du fyrt här. Heila ber du ett namn om vad gör. Rapporterar att du hever görs. Och med varje sagt och tid du för. Heila vår goders du. Heila vår goders du. Heila vår god som bär och komma skall. Du där kongur, du svärdur, för du nu fyrt här. Heila det ditt namn och matta gör. Ratificerat att du hever görs. Och en varje särskild tid ditt för. Heila vår goders du. Heila vår goders du. Utsikning Gud läran tillhört här. Ut kraft och visdom och tung. Utsikning Gud läran tillhört här. Ut kraft och visdom och tung. Heila det du namn och matta gör. Ratificerat att du hever görs. Och med varje särskild tid du för. Heila vår goders du. Heila vår goders du. Heila det du namn och matta gör. Ratificerat att du hever görs. Och med varje särskild tid du för. Heila vår goders du. Heila vår goders du. Du i synd, du i sal här ni gör ting. Du i röd med kattlejen och håll där ner. Fyren med, du lät den äckla här. Du med älska igen, och en kläktor Du är stark i när
ut dig jag ser. Fyra med till offra je, mina synd till vän. Jag fick under fota fräls och vid krossens kärleksträd. Tack min God, du är stark. Du kom snart. Skapar den, det hejma och tura kuldar stam och du är snäll. Du är stark, du är vet ut dig jag ser. Fyra med till offra er, mina synd till vän. Jag fick under fota fräls och vid krossens kärleksträd. Tack min God, du är stark, du är stark, du är som mig, med till dig jag ser. Fyra med till offra er, mina synd till vän. Jag fick under fota fräls och vid krossens kärleksträd. Tack min God, du är stark. Johan säger Jan, ta tromslåren finns ju maskinrums öraklaffar så ska det nog bli stort. Om man har löte så syns det inte väl, det är nog störslös. Men och då man garbage save så det är gott. Om man har löte så för Rebecca Vank och Gori Hjelma kommer till gången vid som grön och kackon kvar till kara telefoner och så får det att i andra kväll ta upp i huset färdigt. Vägna ungdomar i Ebenezer, hjärtligt välkomna som att i år till att mötas här. Att synja, att vittna och tala om Jesus. Det tog ju inte att samlas här i kväll. Johan Petersen kommer att tala till någon i kväll och så var en pausa och dräcka månader och att och sättna lötna så färgra har vittnesborar och sang och annat. Hjärtligt välkomna till sången och soringarna och sandigarna och våra folk tycker han kanske särskilt uppgave i kväll att lyckas som halta kajan på 6-sidorna lyckas på sintur från kvarnören. Kajan sitter här som har händerna uppe och hinner inte. Nästa år är bättre, om 20 år är värre. Så. Men det här finner jag nog det. Välkommen till Samuel och Arno kvar vi är så för Filip att bya samman vid. Ja. Gå gott. Tack för det. Lötnas vidare samman i kväll. Gott att vi kan samlas. Att vi som unga är att syns allt är gott och lära om det gott och komma att känna om tryggvande gott runt färgen. Jag ber för möten kväll att det är som lär möte gott och att det är som talar i någon. Det som vi är framsättning kväll, checken vittspårarna ner och jag checkar Johan som kommer till alla. Och jag checkar sanchen gott. Amen. Ja, så är en Johan kommer till alla så får jag tvärsancher och han följer This Amazing Grace. Så ja, syns väl vi.
the King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you will take my place, that you will bear my cross. Oh, you lay down your life, that I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, nation with truth and justice, shines like the sun, all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you will take my place, that you will bear my cross. You lay down your life, that I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you will take my place, that you will bear my cross. Oh, you lay down your life, that I will be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Ja, Arne får høre tale fra Johan, så synes jeg vi et fra teksta. Jeg vet. Det er helt hørt igjen, så synes jeg vi. Fra tog i högsta och hatten till djupaste sa ska vara värst du i ögon så väl. Från vidryga hästar till liggande barn,
Allir skapningur syngur sin sannlegur Fritt syngja Ofattande Oskiljande Du skapte stjärnorna Känner där alla dina Som du svält i jord Allvartor och tämjande Fatta och tröfire Tär och vi till dig alltid Som du svält i jord Som du svält i jord Vi måtte till stora kvarstår och Och Jesus som spiller en kavate Som löjman mått jävlar dina Och nåtten och minske i ingen täga Öppen synja Ofattande Oskiljande Du skapte stjärnorna Känningar alla dina Som du svält i jord Motor och tämjande Du fattla av klöfire Tär och vi tillbya till Som du svält i jord Allsrätt Ofattande Oskiljande Du skapte stjärnorna Känningar alla dina Som du svält i jord Otroliggjord Obröjtande Du fast i hjärta När och du älskar du mig Som du svält i jord Som du svält i jord Ja, gjør så vel, ja. Ja, god kvöld. Og medelig er godt å være som man vet ikke kvöld, selv om jeg ikke akkurat så ikke det kommer nå, men jeg vet det er jeg. Har du ikke flenne et vittigheten til Eirik? Han hittar så väl upp. Det är inte underligt. Akkurat det är halvdje att jag har 25 minuter att snacka vid till gång klockan 11 om kvällen, frutja kväll. Jag så det huxa kanske om allt möjligt annat än eller allt annat än det som jag inte fortälja det kom. Og samstundet så det så omedelig at tøytninger mye til at det avgjørende som du teker i kvöld, hun er avleggere for alt ditt liv og for alle avleggere. Tog jeg vidt jo av vi mennesker, vi kommer å være til og i alle av. Også lykke om hatt. Jeg er lærere, jeg arbeider i SS-skolen og vi har i disse vikene og i noen viker fyrreka og til denne kapping som er i morgen. Vi skulle ha en Arjehamre som heter First Lego League, kanskje noen av de kunne kjenne henne. Og her kappas man vi har byttet Lego-roboter og så vi er programmerer og så rett. Og så gjør man et prosjekt og så skal man gjøre det så godt som man kan. Og så har man 5 minutter at ivbevisa en nevnt av domaren om at mitt projekt, eller okkara projekt, er til ratta, eller er til besta. Og her 28 liv som kappas om etter. Så er vi i Atlant det, og Atlant jar, og alle vikene snakker vi hese bøttene som skulle lottaka, om hvordan de skulle
presentera och hvordan de skulle sälja sitt produkt. Hvordan de skulle ivbevisa domsnämnden om att herra till rätta och inte hine 26, 22 projekten som väljer i. Hvor herra till rätta. Och som jag förlägger mig till det här så kommer jag också med detta. Vad kan jag säga? För att ivbevisa till om att Bibeln är sånn at du skapt og skapter av gode, at du kommer å være til i alle ræver, og om du velger å trykke eller vraka Jesus avgjørende for din avleika og for din støve i for god. Og så kommer jeg til meg, hva skal jeg ha? For det første så det ingen alternativ. Det ikke så løsende at det 26 andre prosjekter som bob, mer eller mindre lika gå som det som du har. Det handler bare om å selge det rett. Det verkligen noen ikke alternativ til å trykva av Jesus. Jesus sier, jeg veveren, sannleggen og løyve, ånden kommer til feiren, utan vi mer. Det ikke så løsende at vi titter etter heimsreligionen, fjörd eller vad det tar stora. Ja, man kan picka och choose att det det största lugga gåar och innehållet är största det samma. Kaska patchen eller lucindra örvelse inpackar. Nej, det bara ett som sannolikt. Och så kommer det till mig när vad du kvärt. Det slett inte upp till mig att ivbusa några som helst. Jag ska bara tala till som samført om sannleikje, og så det upp til andagods å samføra. Og han eisne verlig, og han til stier i kvöld. Og han for at nema tøyne hjärsta stranger. Paulus, som var en omedelig kloker, donalig, og hva kan man si, han lærte med over. Han sier såleis når vi samkomne Korint, ta jeg kom til tikkara, brøver, kom ikke som master i tale eller visdomme, ta i kunngjøre tikkun vittnesbord gods. Og han var lærder opp at tale, og han var lærder opp at argumentera. Han var lærder at bytja et argument sammen og presentera det fra sin beste søye. Men han sier, det gjør jeg ikke. Jeg kom ikke til tikkara av slugan hatt. Han sier, jeg setter meg fire, ikke av vita middel tikkara, utan Jesus Kristus og han krossfestan. Og i verdkjattikken i veikleika, øtta og mykler bivan. Tala moin og predika moin var ikkje vi ivetalande visdomsåren, men prekva av anda og kraft. Fyrir at tryggtikkere skulle ikkje være grunta av menneskevisdom, men av kraftgods. Og hans i årene, akkurat som öll hin i årene i Bibelen, enten sånn, eller ikke sånn. Og min avheitan og avbjøring til åkken öll kvöld hettar, let jeg kun røyna da. Let jeg kun røyna da. Den største vittnesborden om at årgods rett, selv om det røyene pregg for tog, at vi suttja hvordan dette brøyde liv. Vi suttja hvordan dette brøyde mennesker som velger at trykva Jesus. Det vil være totalt ombrøyt. Tog god kommer inn, og andre god slipper inn ut deg, og han får virka. Det prioriteringer, det hoksnerhotter, maten det tås på, det som de halda ved tøtninger mykje, det som de hilder være rett, og så er alt brøytest. Bibelen lærer at da vi kommer til trygg, så det ikke så sånn god han for arbeid inn i okken, og hjelper okken å meditere, og hjelper okken å samle okken, og gjøre okken til det beste vi kunne være. Vi leser i Bibelen at god kommer inn, at da vi velger tryggva, så er vi et endorfødt. God teker okker av steinhjärsta, og gjør okken et kjøthjärsta. Det vil gjørs nytt. Det vil ikke reparere. Det vil skifte ut. Og det er det som doblen symboliserer, tar vi for under vattnet
då dodjar vi honom. Och våra gamla är dött. Och vi ryser upp att vi honom. Nudge. Till en mynd och på hettar. Överskriften för stavnen och jag är tidsen ur Amos kapitel 4, vers 12. Og så setter ikke stenter i en øren sammenheng enn vi kanskje ofte leser han, men i halvdels i årene er så tøyende, og det har oss noe å si. Og her sier Amos, eller sier God, gjør det til reier at møte gode tøyne. Gjør det til reier at møte gode tøyne. Og jeg husker om dette er at God i 2019. Her var vi tørva en god i 2019. Her var vi tørva ødlenes ned og moderna, ja. Tanken om en god, tanken om en gubba som sitter oppe i skoinen og hever ett liv i ødlån. Ansa etter at alt kom gratt fyrir seg, er strenger og så videre. Jeg vil ikke komme iver etter her. Vi husker om det her var vi ikke funnet. Pjøvas vi nækka anna. Vi husker ofte når man høyrer ofte heter, ja, du har det godt, men det tørvar bare ett at rett, og det er blå frelster. Og jeg selv husker ofte om at her, tørvar okkom bare ett at rett, vi som har det så godt i Vesterheim, relativt sjåvand, og det er blå frelst. Jeg har aldri ikke hatt ordentlig rett. Til hvis vi ikke ordentligt, så her var vi ikke godt. Da har vi ikke kommet til trygg. Da har vi ikke frelst. Da har vi ikke bjerget. Da har vi ikke bøtengods. Da har vi ikke godt. Jeg husker bare om vi kunne skapa oss en illusion om at alt er fint. Alt gonger vel. Jeg har det ok. Jeg er cool. Jeg har 500 likes om en profilmynd av Facebook. Takk høyre. Men jeg råkner vi at det har det som er vi først så vil det som slører tidlig av hva du bor ned under. Vi først er det som om at teppene færre og glopp, og vi sutter inn i oss sjølve. Vi sutter hvordan usselig vi der. Det kan være at vi var rakt av omkron av en djupere sorg. Det kan være at vi misser omkron, og vi standa vid en kiste, en børre, og teppet vi skratt nye, og vi suttja hva det hele handler om. Ta for vi alltid å snakka om Bibelina, og om God, om himmelen, og det goa. Etla vi være svitjen av en som er nær, og vi suttja hvordan lyd og anlitt egentlig er, og hvordan trofast mennesker vil legge ned. Etla tar vi ikke livet opp til dere egne vantene. Ta i helt at jeg vil noe annet enn jeg gjør nå. Og vi suttja sløre vi tidser fra. Og vi suttja hvor vi der. Vi leser Bibelen, Jesus han visste hvordan vi der. Jesus han er sånne gods, han er skapt dere. Og han vet hvordan vi der. Og han sier vi dere, i Marskos 2, at fruskon tørva ikke lakna, men sjukon. Jeg er ikke kommet å kalla rattvus, men syndare. Jesus visste vel til at så langt som vi halta av det hava det godt, så langt som vi halta av det frusk, ja, men så søker vi han ikke. Men tar vi suttja, tar det gloppa, så søker vi hvordan vi verleid ned, at vi er egentlig sjuk. Hvis man kan bruka seg myndene, ja, men så er vi de er sjuk. Vi er ikke rettvis. Vi er syndare. Og så tidser noe sjølve, så er det nevnt av suttja, og i hvordan gjør mer. Hatta visste Jesus, og han oppsøker de som vet at her. Hvis vi leser om hvordan Jesus er, det er utrolig hvordan han er, han sværer atter til at det kommer farsierne og til rettvise. Han sværer dem natter, han setter på plås, han skjelder der ut.
Men ta i hinne komma som har det ringt, som strujast, som nejerslig, som usselig, så teker han seg av dem, så fauner han om deg. Og til reisen nægget så det som akkurat løyver. Tar vi det oven på, til dangsfjøver om han, tar det akkurat som Jesus nok så fjerde. Men til tar vi koppa at han nær. Jesus sier eisen til lattere til kamelia for å nalareia enn rujkene for inn rujkegods. Jeg skiljer det enda hatt at ein rujker han ser at han hever ikke tørva av nøkron. Og tog søker han heller ikke bjergjeng. Til det som det virkelig affæra til Jesus. Til affæra til okkara bjergjeng. Og jeg husker om dette at vi husker kanskje vi har det funnet. Eller husker vi kanskje jeg har haft det funnet om nu bæra hettar eller hattar. Og vi leser i Bibelen at det motstånd og til Satan sjølver. Og han omedelig snilter. Vi leser om han sniltare enn et ånder. Han gjør oss en illusion om at det gonger funnet. Og hvis vi vil kjenne til han, nei, vet du hva? Det gonger ikke funnet. Så gjør han oss en illusion om at hvis nu bæra at du har en hakker status enn du har nu, så har det vært funnet. Hvis du bæra har en hakker inntøke, så har det vært funnet. Hvis du nu bæra fikk hæsa eller handan som du tror etter, så har det vært funnet. Og så er dere vi til videre hva det mener. Er dere vi vil ødelig hava hattar. Hvis nu bæra. Men alt tror på at hattar bare illusioner og snilter fra Satan. Til de som hava alt, de ikke noe gleder enn noen annar. Og bare forståttleggere så leser jeg som samband om en kanning som en salarføringer gjørst om glede. Hva det som gjør glede? Vi kommer an til å være til ikke tryggvande, så han får inn at djeva og være vi i velkjønne endamålet og alt det her, eller velkjønne arbeid, så det har stor tøytning. Og han kan i de rykeste folkene i heimen, og kan i de vanlige folkene, det noen moner av gleden. Det var største ånden moner av. En trying av de rykeste folkene i verden faktisk olukkeligere enn vi vanlige mennesker. Her var alt. Og vi leser sjående det ultimativa døm om dette i skriftene om en mann som heter Salomon, vi kjenner han vel. Og hvis vi hukser ordet om Salomon, hva han kunde, hva han var. Først så var han konger. Han var konger i landet, han ultimativ status. Folk kom fra alle verden av å suttje han, at oppleve han. Det kan man si at det blir ikke større enn det. Ta drottningar og konger ur alle verden kommer bare for å oppleve det. Hukse det til statuset. Han var så overhåndsryker at hvis han vært, kan man si, tilsvarende ryker i det, så har han vært, kvart, 14 fyrne rykere enn Jeff Bezos, heimsins rykeste med. Han fikk 25 tons av godle sendande først år fra sin London, omframt handel og anna. Han var så overhåndsrykere vi kunne slett ikke umynda okken. Han bygde bøyer bare for stortleggere. Det er noe nok så stortligt. Som Sims. Jeg vil ha en bøy her. Jeg vil ha en bøy her. Han kunde alt. Han kunde nøkta sine tørver som han er hod til. Han fikk seg 1000 koner. Det må være strav. 1000 koner for å nøkta til holdlige som han er hod til. Han gjør det alt som han liste. Og så halde det så avhåverst. Og de kjenner at han Iva, men jeg halde det så avhåverst at han som gammal, han skriver i Hasanchen til å være unger, og leser Guds i, ja, til en kærleiks
kan man säga, söva till nästan erotiskt till tøyer. Hvordan fyllter vi orske og gyrnd og kærlek og alt det der her i sånn unge mævren vær. Så skriver han årtøkene, eller parste årtøkene tar han vær, vaksen. Da blir han at jeg er, nå lette jeg kun, hette er i skylda godt at gjøre og så videre. Og så skriver han predikeren, han er gammal. Han har gjøkna helt lov, fyllt vi ødlund tøy som heimere kan bjåa. Jeg vet det var ikke Ferrari til ta, og telter og så videre som vi taler var spennende idé. Men han nøkta i bare til som han er i hod til, sånne tørver som han er i hod til. Og så skriver han, i måten enda hans løyve, at han har nåte ultimativt og i lenga tøy. Han sier fafangt. Det er nekket det samme som meningsløse, etla, utan tøytning, utan innehalt, gjør ikke mening. Han sier alt er fafangt. Hokse det kunne en gammal mever ved 1000 koner. Han er bygd boier. Han hever, vet ikke hvordan jeg tonser godlig. Han kan ikke bruke det om han så røyner bruker det rutstum, så sier. Det kommer bare meira. Han hever alt. Og han sier, ikke djever mening. Han sier, enden og ødlun. Nu alt er hårst er hettar, øttas god og hatt på hansara, teir til og kvørst menneska eire gjer. Tøy god skal dria til doms eit og kvørst versk, ta han dømer alt til og lønter ta ver nu godt eller ilt. Han er prøve hettar, bæra hvis jeg er nu, så hei vi glad. Og han var kommet til endan. Her var ikke etter tjånen at gjøre, kjeipa, framleie, finne på, skapa, bytja. Det var ikke etter. Og han sier det er meningsløst. Vet du hva? Det er bare et som vi tosta etter. Det er bare et som kan nøkta okkom. Jesus sier det selv at er breie. Han sier, han som drekker av mer, han skal ånga det tysta atter. Det er bare eit som okkar innare menneska tror etter. Det er bare eit som kan tilfredsstilla til ultimativt. Til Jesus. Til sånne gods, så kom til gjerrar for 2000 år siden, vi tog en enda malen, at dodja av krossen, for å bjerke sin heimen. Til ødt som trykker han, er bøtten hans her. Vi halda kanskje det ganger funkt. Vi hittar rundt om oss, og vi sier, førjer er unga du være rykere enn bant nu. Pengene tar strøyma bare inn i okra land. Så standa folk klar rundt om verena, og slipper vi sånne ryggsakker til okra land, og bare tveita penger etter okra. Okra land er akkurat vokser vi 22.000 ferskilometer. Hvis det seneste vi kan vite av det, vi akkurat finner en klump på støtt ved Jylland, at triad. Hvis det er av det, vi det blir akkurat nekst større. Og sier, hæ? Jeg prøver å lese portalen nå, det siste vikene, det blir etter. Det passer. Vi har det så omedelig godt. Men hvis vi hittar inn i menneskene, okkara stander, vet det hvordan det så stendet til. Det er faktisk nok så håndaligt. Vi så en sending i Gjørskvöld om eit døme. Men kan ikke si at det er at hvis man har 2 flokkar av ungen, vanliga støt skoleflokkar, så er det en av timon, vi som bare flokken, som er deprimerant. Det er en og øren kvar en flokke som strøyes vid tunglend. Kliniskar tunglend. De fleste gøymat. Og vet kanskje ikke hva det er. 41% av ungen har stress. Og etter dansk tøl, så det må være nøglende luknende i førjon. Vi har friskere vind, så kanskje det er ikke friere, men friskere luft, men opp til 20% av ungen i Norrlanden loja av engest.
till utrolig nekv. Og 8. kvar unge personer sier seg være djupt ensammer. 8. kvar til tru kvar en flott. Til rævlig nekv. Hugsa tykkara vinaskara. Hadde mer enn 8 viner. Hugsa tykkara Facebook vinaskara. Det kurser mer enn 8. Her 8. kvar djupt ensammer. Hvis vi hittar på menneskene hva det som vi fyrtak okkon, så hever søvan alltid vært deprimerande. Tøllene har alltid vært deprimerande. Det blir ånga du bedre. Tøy at det bare eit som vi lønjast etter. Det er bare eit som kan fylle okkon. Og det er Jesus. Og det er verleid. Bibelen er sånn. Det er en god. Han hever skapt okkon. Han hever gjørst okkon til at tro etter sær. Han hever gjørst okkon i bøylade søgnon. Og tar vi valgte å synde mot honom. Valgte han å sende Jesus at dodja for okkon. Som et offer. Som vi leser i Gamla testamentet er offra og offra og offra og offra. Og her kommer et offer som er det ultimative offer. Og høg som heter spyr jeg til, som du kan hugsa om sjálfur. Hvordan kan du hugsa om god i senast? Man blir kanskje klakker da man hugsa. Hvordan ofte han hugsa om god? Er du veldig opptidgen og alt det her? Hvordan ofte han hugsa om god? Hvordan ofte han hugsa til at du skal møta god? Du skal standa framfor god. Og ta for en annan standa som en domare. Hugsa til en forferdelig domer av å være kastet av borster av god. Eller for en standa som en frelsar. Til han gjør dere en gave, og til en fria frels. Og i sånn og sånn. Og tog sier Paulus, jeg kan ikke annars snakka vet ikke om krossen. Jesus ble driven av en torturamboy og en krosse som romverden hadde funnet på å drepa folk på den rævligaste maten de kunne finne på. Eller kreativer, men det var forferdelig. Og tar vi takk alt vekk, ljøsene, de gode riffene, de gode ljøve som mikrofonene, så det bare ett som stender etter, og det krosser. Og det er ikke annet som vi tar. Jeg ber av nærkene enn krossen. Vi kunne jo ikke annet enn å peike mot krossen om. Jeg selger unga vøre. Jeg rønner ikke i på som nærkene om nærkene. Hvis nærkene så rønner jeg at peika av krossen. Fær her. Du her kan du finne glede, fri, vogn. Hugsa du kan ha en vogn til alle tøytningen. Hugsa du kan finne fri til å lova Bibelen og til å kunne millioner av folk å vittne at så tja Jesus så finner vi fri. Vi finner en vogn. Vi leser om disse personene i Bibelen. Også Paulus, han enda sitt liv. Han vet til at hver løte kan han missa høtte. Han sier, han gledes om det. Han skriver det som om nu kommer jeg møte gode. Livet vi mot arbeid. Jeg pakker sammen. Nu får jeg kvila meg til hans vogn. Og til min vogn. I en heim som unga vogn hever. Granskar sier det, jeg helt av 20.000 granskar som har skrivet under det. Heimer for å gjenge under halskjøtt. Forferdelig. Og ikke vogn. Det bare så. Nei, vi tryggvande, vi tar en vogn. En vogn om at vi kommer til trygg, så blir vi bøtengods. Også der til, du kan være bøtengods, hvis du ikke kjenner han. Det er utrolig, og det er det som vi kunner i kveld, og det er det som åkne bøy i kveld. Som har jeg siknet til, og siknet noen ødel, og jeg håper at det teker seg av i kveld, det er fylltjast ved Jesus, jeg er ferdig ut i krossen, det er ikke alle måneden. Og har jeg siknet til. Amen.
Ja, nu lialigt høy, nu frelsedøren, stendur sætna Korinthbrev, setta kapittel. Løtande kvöld lialigt til tøyna at venda til Jesus. Har du bruk for at prata vi om grann, så velkommen til min, Johan, eller, ja, omkring som du kjenner ganske vel, hoksa om det. Kvöld løta. Og for nå får hun drekka man, og prata saman, og hun saman. Og så møtes og gratter her om en 4 minutter og sånt. Har jeg takket deg for årtut. Jeg tog ut hun valgte at loja tan deia og tan dom som jeg burde finne for mina synd. Har jeg kvölder liad i lød, kalla to, har jeg gjør to folk eisen frimo at spyrja og heita av omkran om iver eller hva man kan strøyas vi. Signa to samfleie og til hava middelen kun annan nu at han og takk for det som er just drekka man til Herre. Signa han og takk for alt. Amen. Ja, gjør så vel. Drekka man at han for trappene her.